Gjensjø aktuell informasjon har tatt turen over på Kampen, og vi står på utenfor Kampen kirke. Og med oss så har vi Tommy Grotterød. Og hva heter den plassen vi står på her, Tommy? Det er Torbjørn Egners plass. Og det er en kar som har en eller annen tilknytning til Kampen. Ja, Torbjørn Egner, han vokste opp her, og i 2012 så var det Egner-jubileum, og siden den gang så har vi en gang i året feiret Torbjørn Egner på denne plassen. Og det er det som heter Egner-marked. Egner-marked, ja. Hva er det, Tommy? Egner-marked på Kampen, det er et lavterskel familiearrangement. Det er et arrangement hvor vi vil at aktivitetene for barna skal være gratis. Og her kan de kjøre med hest og vogn. Vi har med oss barnebondegården. Vi har med oss Oslo Brandmuseum. Og de kommer med en gammel brandbil som man kan få sitte på i. Og så kan man jo få være med, hvis du ser opp her. Helt opp i kirketårnet kan man få være med. Med Tobias. Så skjer masse spennende. Før arrangementet Egner-markedet, hva skjer da? Kampen skoles musikkorps, de spiller rundt i gatene. De har gjerne kledd seg ut med Egner-kostymer, og de inviterer barna som kommer på arrangementet til å være med og gå etter korpset, og gjerne kle seg ut de også. Og her kan alle som vil komme og være med? Alle som vil kan komme. Det kommer gjerne folk fra hele byen. Kanskje aller flest fra Kampen, en god del fra Ensjø og mange fra Tøyen og Vålerenga. Så nærområdene, de er alltid godt representert her. Det er folk på Kampen som står bak dette her da, men kan det gjøres uten at man får litt hjelp? Nei, vi må ha, det er mange lag og organisasjoner som samarbeider, og vi har med næringslivet på Kampen, vi har med forretningene rundt her på torget, vi har med Gunnar Rud. De kommer forresten med egen utekafé, og du kan få helgrillet lam, du kan få kjøpt pølse fra Kampens egen pølsemaker. Ja, i det hele tatt veldig mye godt å spise. Vi har gratis frukt og grønt, man kan få kjøpt kaker og kaffe, og for første gang så er det også Galleri Bastian, som har pizza-restaurant rett her borte. De stiller også opp i år. Og når er det dette skjer? Dette skjer førstkommende lørdag, 8. september. Det starter klokka 12 og varer til klokka 3. Det høres jo veldig bra ut. Tusen takk for at du tok deg tid, Tommy. Gleden er på min side.